Hei, jeg Silvia Seres, og jeg gleder meg stort til å snakke på Lean Forum Norge sin årskonferanse 10. november på Fornebu. Vi skal se på verdens største snuoperasjon som i gang nå etter pandemien og med den digitale revolusjonen. Jeg kommer til å ta utgangspunkt i tanken om at først bygger vi teknologien, og så bygger teknologien oss. Nå skapes det enormt store muligheter, men også nye utfordringer når vi treffes av teknologi som utvikler seg i en eksponentiell, disruptiv og polariserende retning. Samfunn, regulatørene og økonomiske modeller sliter med å følge med på dette her, og det blir veldig spennende å se hvordan lean og tilsvarende modeller kan brukes for å skape de nødvendige nye muligheter for oss i Norge. Jeg håper vi ses.